Er lurtende for deg. Jeg har litt dårlig gjort, egentlig, for jeg hadde egentlig ikke bussbillett. Der, ja. Vi har en ledig luke, 9:30 på mandag. Hva gjør vi med det? Hva med Dexter? Eller Justified? Eller... Vi trenger noen folk faktisk har interesse å se på, ikke sant? Men hva med en observerende dokumentar om... Nei! Vi lager reality! Ring konseptteamet. Greit. Det skal vi ordne. Nytt reality-konsept. Nå kjører vi. Alkohol. Sex. Åh, Tone Damli. Dverker. Med nøkler. Kamusri! Dyr. Programleder. Ja! Hva om det er under vann? Ok, se for deg. Paradise Hotel møter Robinson Øya møter Fangefortet. Det er to dverger med nøkler. Tone Damli Aaberge er programleder. Sammen med en snakkende katt. På Kilimanjaro. Under vann. Da vet du hvem du ringer. Hei du, jeg vet du har tre program gående for oss allerede, men vi trenger hjelp. Du kan lage program om hva du vil. Mat? Ja, ja. Og nå på TV3, premieren på Eivind Hellstrøms nyeste program. En halvstjernersmiddag. Å lage mat og en kalve for restaurant. Ikke særlig appetittlig.